Det er slik vi er vant til å se Petter Northug, kongen av Falun-VM. I morgen skal sprintgullet forsvares i Lahti, men oppladningen har vært alt annet enn vellykket. Nå er det bare noen dager igjen til VM, og det her er det siste jeg får gjort. Jeg har den tiden jeg har, og det er jo alt for lite. Jeg skulle ønske jeg hadde en måned til, kanskje to måneder. Petter Northug var i sitt livs form, men så raknet alt like før sesongstart. Det her er jo en typisk barndomsfeil eller juniorfeil. Jeg skulle gjerne gjort det annerledes, men det kan jo være problemet med å være toppidrettsutøver. Og hvis du søker hele tiden etter å bli best, og du ønsker å sprenge grenser, av og til så bikker du på feil side av fjellet, i stedet for å bygge videre, og da raser man nedover, og det var nok det som skjedde denne gangen. Nå var han så rå, nå var han så sterk, at fristelsen for å dra på litt ekstra ble for stor, dessverre. Det er jo helt klart at det bekket over grensen. Vi skrur tiden 10 måneder tilbake. Vår reise til VM starter på Gran Canaria. Petter er på sydenferie med Emil Iversen. Det har passet meg bra, tror jeg. Der sklir du. Jeg klær grønt, vet jeg. Larmgrønt. Jo, der sklir du fin ting. Mens jeg kjører litt, for da sklir jeg litt mer inn i mengden. Ja. Da er ingen som ser hvem jeg er. Så. Jeg må prøve. Okay. Ja, her har sett jo. Ja, den her er perfekt. For at den er så trang, det ser ut som jeg har litt mage også. Så da tror jeg folk bare sånn automatisk. Det ligner på Petter, men det er jo turist. Jeg liker Heira. Heira mest. Med dekket ansiktet. Så hvis jeg ser kjent folk, så kan jeg bare gå sånn. Kan jeg bare gå sånn for deg. Sisi. Sisi. Dos signetas. Gracias. Gracias. Chicas señoritas nå, så vet jeg ikke, så nå sklir vi litt mer inn i miljøet her på Gran Canaria. På dette tidspunktet er Petter og Emil blant de største gullhåpene i Lahti-VM. De slåss også om å få gå ankeretappen for Norge på herrestafetten. Nå skal vi ta en spurt her på flatta her, for å se hvem som er best rustet til å gå siste etappen for Norge i Lahti. Så det er greit å finne ut det tidlig, så han eventuelt kan trene på det gjennom hele sommeren. Jeg føler den siste etappen, den er vel ganske klar hvem som skal få. Noen begynner å bli litt gammel, og noen sier beste alder, og da ja, trenger jeg ikke se noe mindre. Hva er oddsen for at du vinner denne verdensmesterskapet i rulleskisprint? 1-0-1. Ja, altså 1,01 i odds. 1,01, ja. Det er sånne uheld som at det kan komme et dyr ut i veien. Det kan dette ned noe fra himmelen. Jordskjelv. naturkatastrofe. Det er sånne del ting som gjør at oddsen ikke er innblank. Da. Startet dere? Best av. Ja, klar. Ferdig. Endelig er det seier. Og jeg nå er jo sur. Nå er jeg sur, for nå vet jeg at jeg skal gå siste etappen i Lahti. Nei, nå har jeg egentlig mistet alt kjørt litt. Ja. Det er ikke mye som går min vei i livet nå. Nei, du ser jo at det nærmer seg mesterskap. Tilbake i form. Rask, quick. Emil vet ikke helt hva han skal gjøre. Så Emil må nok konsentrere seg med en klassisk etappe, tror jeg. I slutten av mai er det treningssamling på Sognefjellet for Team Northug. Fantastiske forhold. Så det her kan gå under karakter 6 i boka. Du kanskje jeg må kjøre litt mage med, ja. Du kanskje jeg kjører litt stående siden. 1, 2, det vises jo ikke her da. Nei. Du er for svak i nedre delen av boken. Det har vært alt for mye godteri her nå i tidlig mai.
Team Northug kjører 1000 høydemeter nedover før Sognefjellet igjen skal bestiges. Denne gangen på rulleski. Petters bror Thomas nå en del av Team Northug etter at han ble vraka fra landslaget. Trener Stig Rune står for matinnkjøpet til brødrene. Og en potetgullpose. Potetgull? Ja. Ja, som skal ha med hjem til... Gave. Til gave til noen? Gave. Ja, det noe greit. Skal det være pakket inn? Bare pakket det inn, ja. Så ja. Slipper jeg å tenke på det. Solo, Snickers og... Ja, potetgull. Stig Rune har akkurat sluttet å snuse, men det lett å la seg friste. Skal vi ta det? Ikke! Hvor av dere jævla kamera? Greit, åpne konsolet. Allerede fra start sliter Petter med å henge på Thomas. Jeg tror jeg har knekt foten. Jeg vet ikke. Nå slår vi for det. Jeg har mistet syvende. Det har vært veldig løftende for meg å få Thomas inn på laget. Han er jo en offensiv løper, både på trening og i konkurranse. Vi har jo matchet hverandre utrolig bra. Men i dag er Thomas sterkest. Petter har kjørt kroppen i senk på Sognefjellet de siste dagene. Vær selv. Jeg la Thomas. Helvete, jeg blir forbannet, ass. Hva skjedde med han, ja? Hvorfor tror du at det ble sånn, da? Fordi jeg har gått jevnt på bren. Jeg er jevnt med trening. Litt. For fort på langtura, ja. Eller alt for fort på langtura. Du er 30 år nå, så kan jeg at om 30 år, så kanskje du har lært deg litt. Ja, jeg tenker det. Jeg tenker OL i 32, da skal jeg være flink. Nei, skjerpings. Nå må vi kjøre etter han nye stjerneskuddet. Thomas Northug. Takk for i år, Sognefjellet. Hvorfor skal han stå høyt på hofta nå? Den som sitter som en kuk ellers. Faen meg som resten av Ski-Norge han jo. 95% av Ski-Norge går jo fort, vet du. Nå, og ikke når det gjelder. Straffer seg å gå helvart oppå her. Så jeg skjønte at den kom til å bli vek opp her. Nå begynner rosene oppå fjellet her, så. Var det rett godteri, eller? Ja, men jeg må egentlig ha Paracet. Fy faen, Ibuks. Merke kroppen. Har jo kanskje prøvd å knekke hvert hender jevnlig da, fra vi begynte å trene i dag første samling på Myrøker her 4. mai, så jeg tror på en måte at vi kan prøve å finne en mellomting til neste år hvis vi skal klare å være på hugget når det første drar seg til. Det er fort gjort at det bikker litt feil vei, og det har det kanskje gjort dessverre for vår del. Nei, det betyr mye for Karinier. Even og da, liksom, alle tre, liksom, jeg ser det at det er sterke band, og det er jo, betyr jo faktisk mer enn nå. Når Petter og Thomas er på treningsleir i Meråker, ja, så bor de på den 50 kvadratmeter lille kjellerhybelen til lillebror Even. Nå skal vi vekke en Even som stakk ut på økt litt tidligere enn oss. Tykker jeg mot helg. Nok inn. Petter vil i år sette ny rekord i antall døgn i høyden. I juli er han og Thomas på nytt høydeopphold, denne gang på ferieøya Tenerife. De trener på 2000 meters høyde og kombinerer trening med sydenliv.
Volare, oh, cantare, oh, oh. Fortell litt om årets sommermote da. Ja, det er jo viktig å ikke ha for mye mønster og blomster, i hvert fall på overden. Og helst svarte briller, ikke gå for røde briller i år. Her går sånn. Thomas han en sånn typisk trøndersk charterturist når han på en sånn tur. Han kjøper det trønderske charterturister kjøper, for eksempel på billigshoppet. Moteløva Thomas har vært på shopping, så er vi spent på det siste skrik. Han jo som regel oppdatert. Så må vi vite oss hva har kjøpt. Nei, du kan kjøpe dere han. 9 euro. Det var bomkjøpet. Ja da, Petter våken da. Petter fryktelig våken, folkens, så han helt her. Under Blinkfestivalen i Sandnes i juli Petter det store trekkplasteret. Petter viser gryende VM-form og leker med konkurrentene i Sandnes sentrum. Han vinner spurtpris etter spurtpris, til stor glede for publikum og mamma Mai, som står på stavpost for eldstesønnen. Jeg synes det artig å være med dem litt inside, og se hvordan de jobber og få være med. Og litt på stavpost, og jeg er veldig redd for at de skal bryte av deres staven, da, så jeg må renne inn med stav. Petter overlegen også i den avgjørende spurten i Sandnes, og knekker staven med vilje i målseilet. Det var en slags form for glede i mitt hode, da. Så gjort det gjort. For et løp det var! Han jo litt sånn, noen ganger er han arrogant, og noen ganger synes han jo han veldig sånn fin og høflig og grei, og når han kommer så han liksom, så svinger veldig, da. Mamma Mai har hele livet hjulpet Petter og brødrene med alt mulig. Det inkluderer også frierbrev. Ja, alle fanbrev kommer jo hit. Nei, det er jo en skremmende oppgave at mamma som på en måte åpner frierbrev i posten. Til min elskede Petter, står jeg. Så jeg håper bare at mamma finner en bra kone til meg. Vi skrev jo at du bruker parfyme Chanel nummer 5. Kostet 1000 kroner. Her fikk vi fra en jente i Thailand som har laget. Her har vi fått en genser. Petter har fått en genser fra en stor fan. Hun har laget mønstret selv og strekket. Og hun har strekket inn alle VM-medaljene han har fått. 8, 9, 10, 11, 12, 13, ja. Jeg vet ikke om det heller. Tenk å elske med deg, og bli koset med deg og kysset av en slik mann. Da ville jeg føle meg helt overlykkelig. Jeg tror ikke hun rotet det der. Vet du hva jeg skal se til, ja? Jeg litt sånn jordnære i, som har sine interesser og holder på med sine ting. Og jeg som meg, kanskje? Ja, ja. Kanskje litt. Løgnet litt på meg, da. Mai og resten av familien er med Petter til det avsluttende høydeoppholdet i italienske Val Senales. Alt har gått på skinner for eldstegutten, som i god rute til VM. Nå skal bare formen finpusses inn mot sesongstart. Jeg tror det er mitt 11. år nå, på Ra på i Val Senales, så det begynner å bli en tradisjon. Det her er på meg en større tradisjon enn jula, som jeg ikke deltar på. Jeg er en forholdsvis tung løper, da, som prøver å gjøre det godt i distanser ennå. Og der er jeg helt avhengig av høyde, hvis ikke har ikke jeg sjans. Så det er på en måte mitt våpen, hvis jeg skal prestere på distanse. Arbeidsuhell. Det er rett og slett for at han prøver å henge på en som er bedre, og farten blir for stor, og da
mister man kontroll på egen kropp. Nå har jeg jobbet med Petter i 3 år, og det er vel den høsten jeg har sett han sterkest I de bevegelsesbanene teknisk, og noe som indikert på at han var I god rute og hadde gjort en god jobb. Det var artig å være sterk med mye trening I kroppen og egentlig kjenne at du hadde mer å gå på. Petter føler seg helt rå og fortsetter treninga I Meråker. Øktene som hadde rett etter Valsanales var jo en del tøffe intervalløkta. Vi hadde et testløp. Følte meg helt rå og tålt mye trening og kunne gi kroppen mye juling. Så for meg så var det bare å push, og følte bare at jeg kunne gjøre alt. Ingenting kunne stoppe meg. En hel skinasjon har fått med seg at Petter viser styrke tidlig på høsten denne mesterskapssesongen. Forventningene derfor skyhøye før sesongstarten på Beitostølen. Det blir spennende å komme I gang. Det jo alltid vondt å gå den første skirennen, så det ser man ikke fram imot. Men I tett snøvær blir det svært tungt for Petter. I dag betyr det noe som helst? Ja, det jo et styrketegn. Jeg alltid sterkest når jeg presterer dårlig på Beitostølen, så det blir kakefeiring I kveld. Men det noe som skurrer for Team Northug, også dagen derpå. Nummer 14, Petter, nå må du faen meg våkne da! Helvete! Faen altså! Du dårlig! Men Petter, må du gå da! Sesongåpningen ender I fiasko for Petter. Nei, da kjente jeg jo etter klassisk løpet og skøyteløpet spesielt at jeg var sliten, at det kanskje var, nå har det vært mye en periode, og da begynte jeg jo å ta det med ro. Petter bestemmer seg for å droppe verdenscupåpninga I Finland. I stedet blir det trening hjemme I Trondheim. Men det hele Norge lurer på nå, det jo, hvordan formen? Nei, formen bra. Så jeg gleder meg annet til å starte World Cup-sirkuset. Men verdenscupen på Lillehammer blir en ny nedtur for Petter, som bryter minitoren etter den 51. plass. Han drar rett hjem og stenger seg inne de neste 3 ukene. En vanlig dag når denne perioden var, eller den rolige perioden var, var det å stå opp, spise frokost og kikke ut vinduet om hvordan været var, og ja, se på klokka og planlegge når man skal hente bossen. Det var det eneste aktiviteten jeg gjorde, så det var stusselige perioder. At Petter sliter med å finne tilbake formen skaper nå bekymring for alle skiinteresserte I Norge. God kveld og velkommen til sportsnyhetene. Petter Northug droppet Tour de Ski for å spare seg til VM I Lahti, som startet 22. februar. De dagene da vi innså at Tour de Ski røk, da tror jeg han var ganske inne I en fin boble, og den bobla var veldig svart. For min del, når jeg ser tilbake på treninga, så ble det for tøff trening etter det siste høydeoppholdet før sesongstart. Kom ned fra høyden, var veldig pigg og gikk på med litt for aggressiv trening da, og litt for tøff trening og I en periode der jeg skulle ha tatt det med ro. Og det førte jo da til at kroppen gikk en slags dvalemodus og sa at nå nok nok. Og da tyder det mye på at det her var treninga sin feil og min sin feil på det jeg hadde gjort etter høyden. Her Petter filmet mens han trener alt for hardt I Meråker. Det disse treningsøktene som tar fullstendig knekken på Petter I VM-sesongen.
Etter nyttår reiser plutselig Petter på høydesamling I Alpene. På en fjellovergang I Schweiz har Petter og teamet hele hotellet for seg selv. Endelig har Petter fått tilbake overskudd I kroppen og gnisten I øynene. Kom, skal jeg faen meg knuse deg. Pila peker I rett retning. Sola står høyt. Og stig grunn av klart jeg henger på. Så det alt sånn som det skal være akkurat nå. 88 kilo. Veldig fornøyd med det. Jeg var 89 kilo, fått på samme vekta for 5 dager siden. Så da vi på vei nedover. Så det lover skummelt. Så hvis jeg går ned 1 kilo nå hver femte dag, så blir jeg fort under 80 kilo innen VM. Så her det bare passet. Motbakkeeksperten tilbake. Som regjerende verdensmester har Petter friplass på 5 mila og sprinten. Han rakk aldri å vise noe toppform I løpene før VM og trakk seg fra VM-troppen. Men I morgen det sprint, og drømmen lever for Petter. Å vinne sitt første skirenn I et VM og tro på det vel drygt, men jeg gir faktisk et håp. Hvis det en nordmann som skal ta gull på sprinten, så tror jeg faktisk det Petter. Nå må jeg frisk rask og ha en maksdag I Lahti, så kan alt skje I sprint, det vet vi jo.